Disney Junior presenterer et magisk øyeblikk med Fancy Nancy Clancy. Nancys pappa jobber hjemmefra i dag, så Nancy tilbyr seg å være hans assistent. Det er et fancy ord for hjelper. Disse svært viktige konvoluttene må sendes ut i dag. Så jeg ber deg lukke hver av dem, sånn her. Og så sette på et frimerke. Ok, forstått? Men oui, herr Clancy. Men frimerkene er så ordinære. Det er et fancy ord for alminnelig. Jeg har mye mer fancy frimerker på rommet mitt. De er klistret til stedet, Fancy! Jeg kan ikke akkurat nå. Jeg har alt for mye å gjøre. Jeg må gjøre disse veldig viktige brevene klare til å sendes. Oh la la! Sjefen kommer til å elske det! Hei, assistenten min jo. Ble du ferdig med konvoluttene? Oui, ja, pappa. Og jeg sendte dem. Sendte dem? I postkassa? Vær så god. Og frankerte dem? Med fancy frimerker. Men konvoluttene kommer ikke fram dit de skal uten frimerkene på. Og jeg er glad i deg, men jeg håper ikke postmannen har vært her ennå. Å nei! Pappa! Pappa, det føles fryktelig grusomt verre enn ille. Jeg visste ikke at mine fancy frimerker ikke kunne brukes til post. Det er greit, Nancy. Jeg er ikke sint. Fru Singh! Hei! Jeg er redd vi har gjort en liten feil. Skal vi se, hvordan skal jeg forklare det? Pappa! Pappa! Jeg har konvoluttene! Forresten, glem det. Det ser ut som om assistenten min har reddet dagen. Postbilen sto bak det treet. Au revoir! Tusen takk! Jeg beklager at jeg rotet med frimerkene. Nei, du prøvde bare å hjelpe meg, Nancy. Og det er det som teller. Wow! Selvangivelser har aldri sett så fancy ut. Nancy var litt for kreativ i assisteringen sin. Men som en ekte proff fikk hun orden på alt til slutt. Se med videre for enda et magisk øyeblikk, og du kan se Fancy Nancy Clancy på Disney Junior. Tapp på skjermene deres for flere videoer, og bli med på Disney Junior for å se alle favorittseriene deres. Musikk